kanske inte så moderne som en politisk kommentator her I kveld. Ja, ja. Vi hadde ikke råd til... Vi hadde ikke råd til verdens, men vi har fått tak I Jon Sivert Rykke. Vi har litt av spørsmål dere skal få svare på etterpå. Takk. Og så må du takke med meg som programleder. Vi har litt fotballterminologi på dette I dag. Eurosport henter inn eksperter som tidligere spillere. Vi tidligere politikere. Han ikke gammel. Kjenner du kribler I stemmebånd I dag? Først vil jeg bare takke for en veldig hyggelig introduksjon. Det betyr mye når vi kan komme. Nei, altså kribler og kribler. Det veldig interessant å følge med på det som ble sagt. Det klart at det har vært mye kjekke debatter opp igjennom. Men, det alltid veldig deilig å bare kunne sitte og se på, I hvert fall å slippe å møte et par av disse her I debatt. Jeg har vel noen du hadde likt deg dårlig mot I dag? Jeg må si akkurat den nødset av Søviknes-duellen var det greit å slippe unna. Vi har snakket om I sporten om urent trav, på travsporten og I fotball urent spill. Har folk holdt seg innenfor reglementet og oppført seg godt? Ja, det synes jeg egentlig. Altså, det har vært en bra kontrollert debatt, og egentlig ingen reagerer på seg, ikke oppført seg fint. Så jeg synes de har vært eksemplarisk I panelet I dag, det må jeg si. Hvis vi skal starte med første omgang, litt nøl ut fra start. Folk spilte I kjente formasjoner og noe overraskelser. Nei, altså det var... de fleste begynte defensivt, det må jeg si. Det var liksom ikke de store vekslingene eller de store opphetede diskusjonene, så det var på trygg grunn. Jeg tror alle gikk litt forsiktig ut fra start, rett og slett. Og så var vi rett før pausen og denne debatten. Det var det første angrepet som kom. Hvem noterte vi I 39. minutt? Var Søviknes som var første av? Ja, altså det skal Søviknes ha. Den debatten klarte han fint å styre fra på en måte der han I utgangspunktet er defensiv posisjon og blir utfordret på åpenhet og demokrati til å snu hele diskusjonen til en diskusjon om nødsetter. Så det var I hvert fall en veldig interessant dynamikk. Noterte sjanser på begge veier, men var det egentlig noen spørringer der? Ja, altså, begge prøvde seg I hvert fall, og hvis det måtte velge, så ville vi sagt at Terje kanskje fikk et mål. Kanskje? Jeg ikke mistikker at Sal enig, men... Det mål, altså, ikke mål. Vi må gjøre det mål! Vi får ta den forbi, du senere. Vi da har fortsatt etterpå, så har vi vært inne. Noen tema du savner I debatten, ja? Altså, generelt I valgkampen, så det på en måte... tre ting som har blitt veldig mye diskutert. Og det går på areal, og det går på demokrati, altså åpenhet, åpne prosesser. Og så har det vært veldig mye på sånne enkeltsaker som fjellheim og bro og ordførervalg og fusing mot osing. Så det klart at I en sånn diskusjon så det jo enormt mye man ikke diskuterer. Eldreomsorg for eksempel. Økonomiske rammer var jo høyere litt innpå, men det har også vært lite diskutert. Men klart, man kan ikke dekke over alle temaene. Så har det vært et kontroversielt bytt I det 70. minutt. Nils Anders måtte ut med skade I kneet. Kjærlåen fikk han spilt seg vakkerne. Han sa det selv, han brukte litt tid på hvor det var. Han kom seg akkurat inn på tidlig I slutten her, og klart at han har valgt en litt annen stil enn Nils Anders typisk har. Men det kan være litt spennende for publikum å få litt dynamikk der. Og så har vi noen som har holdt seg litt mer rolig. Er de mer trygge på hvor de står I diskusjonen? Nei, altså det går jo litt på debattkultur også. Du ser at de som mest offensiv, det jo de som får snakke mest. Og det har kanskje med erfaring I debatt og litt hvordan man som typer. Så folk har valgt litt forskjellige ting om meg. Og så det vanskelig selvfølgelig når du sitter der oppe, sånn. Tiden går fort. Plutselig så en omgang over, og så skal du begynne på et nytt tema. Og da var du gjerne nummer tre på talerlisten da. Så det går litt på erfaring, tror jeg. Når du står utenfor politikken nå, det sånn at du også tenker litt om at vi savner noen flere fusinger I et sånt panel? Jeg synes jo, det har vært gjort et veldig ærlig forsøk på å diskutere FUSA-politikk, men det klart at det blir jo ofte Gustav som blir referansen for hva som rett eller galt I FUSA. Det så man jo under NRK-debatter, og det han som liksom var referansepunktet. Så altså, du kunne absolutt hatt flere fusinger til stede igjen I en debatt, I tvil om det. Uten å gå all for dypt inn på spillerbørsen, noen som nærmer seg BBM, barns beste, eller går vi mer på hele omtalet til folk? Nei, altså, hvis jeg skulle trukke fram noen, så ville jeg sagt at den sterkeste I dag var Maria. Det synes jeg.
Han har en god kombo av å være offensiv, hiver seg på diskusjoner, skaper litt diskusjon og debatt, med god humor og faglig, altså godt faglig grunnlag for mye av det vi har snakket om. Så synes jeg også at Harald Eklund, han er også herlig å følge med på, for han, der får du rede opp pengene. Alle forstår godt hva Harald mener. Han er tydelig. Og jeg er veldig, veldig imponert over Harald og deg. Og så har du Terje som, han er jo en erfaren debattant og kan dette gamet. Han er veteran her. Han er veteran, så han har jo han har vært i mange debatter før og har en ro selvfølgelig. Som, og ikke minst han er veldig flink til å holde bordet. Så han får snakket mye. Godt å holde på banen. Veldig godt å holde på banen. Ok, da må vi si at Jon Sivert har gjort det fortjent å være med oss en annen gang nå. Thank you.